Ok, da det neste aktivitet. Da trenger vi bare en kost hjemme. Dette her fra Hallingdans. Og utfordringen sånn at jeg må holde underhåndsgrep for å klare å prøve å gjøre dette her. Jo høyere opp jeg går, jo lettere blir det. Jo lenger ned jeg går, jo vanskeligere blir det. Og da med underhåndsgrep, det vil si håndflatene mot. Og så skal jeg prøve å ha hodet under nederste punkt. Og opp igjen på andre siden. Klarer du det? De fleste feiekoster kan man også faktisk ta og skru av hele skaftet på den. Bare ta og vri og vri og vri og vri til man har av skaftet. Og da går det an å gjøre noe som heter tre nåler. Det klarer ikke jeg å vise, men jeg legger med en video av noen andre som kan vise det.